Nå er jeg ved den her, wow, hesteriding faktisk. Her er den her friendship, sånn her vennskapsbuen. Og så er det blitt bygd en, den brua. Den har blitt åpnet nå. Og den var, den ble åpnet på, og der er jo Ole og Gisle. Og så har de åpnet den brua som jeg tok video av byggeplassen i april. Men nå er den åpen, og har vært åpen i 4 dager. Og er et glimrende utsiktspunkt, da. For da ser du Dnipro oppover der, og så er nordenden av Kiev der, og så er de gamle kirkene og parken er opp gjennom der. Og så er det da en bru som er over trafikken som går ned gjennom der. Veldig fint. Flott bru.